Tidligere fotballspiller Jon Arne Riise, han har rett og slett tatt med seg bankboka si til i lomma på Silje, og det var shocking, shocking, shocking. Se på der. Ok, hva har du kjøpt, Jon Arne? Jeg kommer nå, det er veske til min kjære, som er fødselsgave. Ja, jeg vet du ikke liker å snakke om prisen, sånn. Men den kostet jo 70 000! Ja. Han har handlet for 24 000 på Louis Vuitton og 53 000 på Dior. Jeg blir helt svimmel, jeg. Altså, vi gutter er veldig enkle. Vi tenker at å kjøpe noe til samboer, dame eller kone er liksom det riktige å gjøre. Men tingen her hjemme er jo at Louise krever jo aldri noe. Men så er det jo ting at man har lyst til å overraske kona si. Nå skal vi plukke ut noen av de butikkene som ligger i den gata her. Så vi snakker altså nærmere 310 000. Du hører de små tallene, da tenker du at det er ikke så mye. Men når du da samler opp alt over et år, for eksempel, så er det jo vanvittige tall der. På ett år. På ett år? Det er latterlig mye penger. Hva var det som sjokkerte deg mest? Det med spise ute. Det er rundt 210 000 på mat og drikke. Nå kommer det frem at vi var på restaurant 360 dager i året. Det er ikke det. Det er med at vi bruker restaurant, Deluca, bensinstasjon, kiosker 360 ganger i et år. Det er mye, altså. Hvordan var det å være med på det programmet her, som er litt sånn utleverende? Nei, det er veldig spesielt å som du sier, åpne så mye av det mest private man har. Men samtidig så må man alltid innrømme at man har mye å lære. Da. Og da tenkte jeg at ok, på TV så blir jeg enda mer fokusert på å gjøre det riktig. Og samtidig så tror jeg at folk kan lære mye av å se hvordan jeg har gjort ting feil. Det var Jon Arne det som har brukt satans mye penger. Altså dere kaller meg luksusdyr. Det der tar jo kaka over alle hever. Det jeg lurer på nå er hvor mye tjener egentlig en ikke avdanket fotballspiller, men en sånn fotballspiller som har vært oppe på millionene som et helvete. Han har tydeligvis spart mye da, siden han kan bruke så mye nå. Men jeg tenker, we need to calm down on that note. Litt mer sparing i BSU, Jon Arne. Det tenker jeg jo. Tenker å bruke så mye penger på Gucci Gucci. Og Louise Angelica sitter ikke og craver 70 nye Louis Vuitton i måneden. Det lurer jeg på, altså Gud av meg. Men hun nevner jo også, Silje, at de har kjøpt 360 ganger på ett år, har de vært og kjøpt mat. That's a lot. Da tenker jeg at her må vi til med å lage mat hjemme. Og da kan vi to, Jon Arne, dra på kokkurs sammen, for jeg også handler altså så lite økonomisk at det er flaut. Og en ting skal jeg bare si, at hun Silje, hun kommer ikke inn i min lomme, for å si det sånn.